hadda imika waxaa noo taagan qareenkii difaacayay Mahad Abiib oo la yiraahdo Aril Hulman ku soo dhaweynana kan du si lit fudan går i rätt mål mot Mahad og i staten i Norge. Ja, jeg vil jo si at statens sak har i hvert fall ikke styrket seg på noen som helst måte. Så Mahad har ikke noen dårligere sjanse til å få medhold nå enn det han hadde før vi startet saken. Hva kan du si om siste vitne fra staten? Det siste vitnet bekreftet det vi var ute etter å få brakt fram, nemlig at det er ingen hindringer for en kvinne i Somalia fra en annen klan til å gifte seg med en fra en annen klan i Norge. Det har staten sagt at det er umulig, og nå fikk vi jo dokumentert at det var jo slett ikke umulig. Og i din erfaring tror du at han som er forsker eller ekspertis i landinfo har noe kjennskap når det gjelder i Shekhal og i hele klansystemet i Somalia? Jeg vet nok at det er en del uenighet knyttet til det han sa. Det er vel ikke slik at han nødvendigvis har den eneste riktige sannheten om det, men han forsøker i hvert fall så godt han kan, og det er noe hans inntrykk da. Jeg synes spørsmål. For stor, eller i din erfaring, hva synes du at Mahad kan finne i den saken? Ja, til vår mening så har han en veldig god sak, og vi har gode forhåpninger om at han kommer til å få medhold. Ja, det håper vi. Ja, takk skal du ha. Jeg oppfatter at staten legger masse prestisje i saken, og at det er politikk. Staten anklager Mahad for å være copycat og ikke snakke sant. Jeg oppfatter at på mange måter er det staten som er copycat og prøver å plassere Mahad inn i sitt bilde og ikke tro på hans opplysninger, mens de tolker alle uklarheter inn i sitt bilde. Jeg synes det er et skummelt mønster, og det viser at staten legger politikk i saken som et grunnlag til å føre en ikke-human politikk og ikke være rettferdig. Jeg kjenner Mahad fra en tid tilbake, og stoler på han som en venn. Jeg frykter at indisiene til saken kan gjøre at selve det rettslige utfallet faktisk kan være litt sikker, men det er helt hårreisende at dette skal brukes som en sak for å frata Mahad statsborgerskapet og å utvise han. Jeg synes at alt som er fremlagt som beviser i all hovedsak er indisier som de tolker på ulike måter med såkalt sannsynlighetsberegning. Og at sannsynlighetsberegning skal frata statsborgerskap etter så lang tid, synes jeg er helt inhumant.